Hjelp meg opp, hjelp meg opp, hjelp meg opp! Friendly division agent is down. Jeg har ikke bufft den opp, by the way, faktisk er det det. Jamen, han prøver at dræbe os. Ja. Det er jo rank 2 da. Ikke jeg. Oi, ok. Skal vi ta dem, eller? Ja, det ble vi nødt til. Det kommer mange nå. Ok, bakke på, bakke på, bakke på. Jeg har litt cooldown snart. Løpetre. Ja, stikk noe på, stikk noe på. Fordi heal deg selv. Hvor skal vi dra? Du blir nødt til å stikke noe på, noe på, noe på. Ja, nå kan vi liksom bli manhunt, da blir det 5 minutter. Samme vann, ja. Da går den ikke opp igjen. Nei, nei, men vi må stikke. Og du vil ikke ha manhunt, du. Ja. Vi har manhunt. Bare go, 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 go. Jeg er ikke det. Ah, ja. Fucking parkour. Ok, da stikk opp i 40 sekunder. Du kommer ikke til å kuler å skyde så langt. Nei, vi må stikke. Finn oss en suas. Bare forklar, bare forklar. Er jeg klar? Vi tar den, vi tar den. Ok, fight. Fight. Vi tar den. Jeg kan rip off snart, den er ikke helt klar enda. Nei! Løp, løp. Gjør du det? Ja. Løp, løp, løp. Stikk til høyre her. Hmm? Ja, hva da? Hvis du ser mobs, så skyld den. Så jeg får holde overbuff shield oppe. Det er litt spennende nå. Det er mobs her nede. 20 folk etter oss. Ikke bruke buff. Ikke drepe mobsa. La dem bli drepe mobsa. La mobsa drepe de andre. Trenger boss buff. Jeg trenger ikke min buff. Jeg må ha buffen. Ellers så dør vi når det kommer folk. Ok, bare løp nå. Bare løp nå. Her nå. Den er ikke klar nå, men den er snart klar. Inn igjen bygning. Inn igjen bygning. Er denne lurt da? Kom oss gjennom. Gjennom? Ja, gjennom. Løp forbi de mobs der da, for de klarer jo ikke å drepe mobs, de folk her. Hei, vi løper inn 32-zonen. Jeg vet ikke hvor det er, jeg. Nordover. Ja, nordpå. Ja. Hvor løper vi, hvor løper vi? Ja, ja, ja. Bak ham, bak ham. Vi skal bare nordpå. Altid nordpå. Jeg kan ikke sette marker lige nu. Jeg skal ikke sette marker lige her omkring. Så sånn. Oi. Der er marker. Bare følg marker. Hun løp, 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 løp. Bare følg marker. Det er fint. Bare følg. Der er masse... Jeg ser ikke noen marker. Ja, bare følg meg. Bare følg meg. Fy faen, lurer på mange som heter oss. Så kan vi komme igennem her? Nej, det kan vi ikke. Åh, det er, jeg ved godt, hvor vi er nu.
Vel, det var et farmsted. Vi er forbi farmstedet. Ja. Alle pain. Worst case, så popper jeg shield. Hvis jeg rører på hals, ja. Så popper jeg shield. Hvem er zone her? Oi! Er du så nære? Ja, den der mini-seng. Det er fint, det er fint. Now leaving the contaminated area. Det vi kommer til å gjøre her, vi skal bare finne en sewer her. Rasmus, hvis du kan finne en sewer til oss, så går vi ned sewer, camper, og så er det bare det. Mobster. Hva skal der? Bare for at vi kan se. Yes, de står der. Bare skip dem, skip dem. Hjem. Hernede, hernede. Der er sgu... Der er mobster også. Bare lige løbe ind til højre. Okay. Fint. Alle kan se mappen. Ja, super. Yes. Warning. Readings indicate this area is contaminated. Må løbe forbi. Må lige dræbe ham der. Dræbe ham der. Dræbe ham der. Dræbe ham der. Okay, skal vi se. Det er ikke der. Hvis vi har noget. Vi kan dræbe noen tida, så går vi ikke opp. Nei, det var kanskje for mange. Jeg har ikke snudd meg på en stund. Ja, det er hele serveren for å vite hvor vi er, så regner med det er en del bak oss. Her. Vent her. Der er med tilbake oss. Vi tar den. Ja, vi kan ta det. Ja. Get fucked, motherfuckers! Åh, den var så wrecked! Ikke bruke kulene, kanskje? Nei. Jeg må drepe ramme. Jeg trenger... Ja, bare drepte du. Drep allerede med. Jeg trenger det, ja. Jeg trenger det ikke. Ja, timeren gikk jo ikke opp igjen heller. Det er jo... Men så går ikke timeren opp. Vi må stadig ikke scanne for å se hvordan man kommer og spiller. Hjelp! Au! Hva var det? Hvordan... Det er bare trash mob. Å fy faen. Ja, men de gjør mye damage når vi ikke har mobs, og gjør drit mye damage når vi ikke har buffs og sånn. Du burde ikke gå en melee. Ja, akkurat. Vi burde være fine nå. Det er nesten ingen her i zonen. Så... Altså, det må være... Altså, uansett hvem som kommer nå, så kan vi drepe det. Ja. Ja, altså, vi kan sagtens drepe alle spillere. Vi skal bare ha buffs klar. Der kommer trash... ...opp nå. Det var han. Bytter de andre våpen igjen, så jeg skytter litt mobs. Ja, bruker Akon til å skytte mobs nå. Å, for faen, jeg har kunnet... Herregud, vi smelta de folka i sted. Ja, de er jo, for faen! Det var så mange etter oss i sted, det var jo sånn 10 stykker. Jeg tror det er mange av dem som ikke hadde sånne virus level 4 og døde inne og tinget bak oss. Seriøst, når de rammer, så de kan gjøre nada damage. Ja, vi gjorde så mye damage, ass. Fy faen. Altså, med den damage-buffen så har vel alle 200 000 DPS, da. Altså, dette, vi må jo bare gjøre dette. De klarer ikke å drepe oss når vi bare løper. Vi har jo så mye heal og overhealing. Vi får se hvor mye vi får, da. Om det er verdt det. Men jævlig fett at vi kan drepe folk nå. Ja, easy. Ja, det blir litt sånn. Du har skjelvet og svett i hånda. Åh, dette er morsomt, ass. Åh, fy faen, jeg trengte dette her. Jeg drev og spilte i søvn og shit. Ja, det var gøy. Er om vi får sånn 5-6 tusen her nå, da... Rasmus mistet 6K XP. 60? Ok, da har jeg ikke lyst til å gjøre dette her. Altså, igjen, hvis vi kommer opp på, la oss si, rang 60 plus, så er det ikke så slemt å dø. Og så skal vi bare manhunt amok i low zone.
med beste gear. Så bare came sure, så alle folk kom til oss og bare chain kill. Ja. Må også få sniper rifle, som kan one-shotte folk. Jeg tror ikke sniper er så bra, egentlig. Det er mye bedre med SMG. Det er fint å one-shotte. Når de skal levere ting, så skyter vi trynet. Åh, det er best å finne. Stå der og feste av hosene. Åh, 20 seconds. Altså, det var kun... Jeg har akkurat 3000 XP i nedlevelet. Jeg løp bakers, jeg ble skutt på alle sammen. Men helt seriøst, tre folk følger efter oss igjennom alle de der zoner til sist. Why? 2000. Nei, vi fikk bare kredit. Ikke noe XP. Nei, men bare kredit, tror jeg. Ja, men vi får jo, XP når vi dreper folk. Ja. Så det vi må gjøre, når vi er manhunter, så må vi drepe folk. Nei, ja, men vi får ikke så mye. Vi får mer hvis vi dreper folk som er manhunter, da får du mye. Ja, men ja. Når du først er manhunter, så må du jo drepe alle. Jo, men jeg er ikke ferdig. Ja, vi får ikke, hvis, manhunt rewards er dritt at det moment. Altså, det er ikke noen grunn til å gå manhunt. Hvem mindre man bare gerne vil bage. Ja, akkurat. Og du får ikke noget XP heller, udover kills. Jeg får sjekke, kan vi... Jeg stjør, du har masse loot også. Ja, du har chance for det, men det er jo ikke garanteret.